Du, nå sitter jeg her med Sondre Øyseth. Øystad, ja. Øystad. En litt sånn altså, kanskje en av jeg, nå vil jo du sikkert tenke at faen, det kan han jo ikke si, men du er en av Norges dyktigste fiskere. Det er jo. Og du er jo en spesimen fisker. Det vil jo si at du velger å gå etter spesielle individer innen en art. Nei. Og nei. Spesielle individer innen en art. Ja, altså du vil ha laka på over 5, du vil ha abbor på over 2, du vil ha gjedde på over 15. Spesimenfiske, det er jo en... Vi er ute etter de største eksemplarene da, av de artene. Ja, og det er et individ. Ja, en spesifikk individ da kunne jo sagt at jeg vil ha gjedde som har 5 prikker på siden og 14 på andre. Føler at vi har kommet fryktelig dårlig gang med dette intervjuet her. Nå skal det bli spennende å se hvordan dette går. Begynner om mat. Du, det vi tenkte vi skulle snakke om nå, det, altså, i utgangspunktet så ble nok dette bedrevet i mye, mye større grad før. Og det som det ofte ble, er jo at det skjer på natta eller i de mørke timene da. Men det var noen, jeg mener å huske, å klubbe laka. Det må jo, kan jo ikke være på nattestid, eller gikk man med lommelykt og lyste på blankisen, altså den første isen, og så klinte man til med den klubba, og så svimte lakan av, så høgget han seg høl, eller? Ja, det... Er det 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 var? Jeg har aldri klubba i laka selv, så akkurat hvordan man gjorde det, det var... Men det er i hvert fall et begrep, det. Ja. Men dunke, meite, eller dunke laka, det er vel det som på en måte er, og dette her er for alle. Å sitte på isen når det er mørkt, det kan være stjerneklart, det kan være helt fantastisk, man har et bål. Altså, det er rett og slett eksotisk, altså. Og det er noe alle kan bedrive, altså. Ja. Nå fisker man... Og fremst man bor i et område i Norge hvor det er laka. Det er jo kanskje det viktigste, ellers så kan man jo... Man kan fiske laka uansett. Ja, ja. Sannsynligheten for å få noen... er jo ikke det. Litt mer avhengig av hva som har. Det å dunke laka... Det vi kaller for tørre trene. Ja, ikke sant? For eksempel, ja. Man bør ikke lage barn hver gang, liksom. Ja. Du kan, vi kan jo begynne litt rann når det gjelder utstyr. Ja. Det er du spesialist på. Ja, altså, du trenger langt ifra alt verdens på lakafiske. Det gjør du ikke. Det holder meg grov stikke. Og ja. Noe grov nylon. Men jeg vil jo selvfølgelig anbefale å gå for ei stang og snelle. Gjerne litt mer grovdimensionert enn det du ville brukt etter for eksempel abbor. Litt mer underdimensionert enn det du ville brukt etter gjedde. Så... Men har du en gjeddestang som er heavy, bare for å ha sagt det da, så stopper ikke det der for å gå ut og fiske laka? Nei, absolutt ikke. Så... Altså, skal du meite etter det, så kan du fint bruke det også, men en gjedde skal du sitte og dunke da, ja, med stang, ja. Og du har en heavy gjeddestang, ja. Sånn du bruker etter gjeddemeite, da, det er ikke optimalt, for da blir det jo veldig mye stang å drive og jobbe med. Ja, det er sant. Så litt lettere, og gjerne litt stramme i toppen, fordi du sitter gjerne og dunker med noe som er tungt. Ja. Ofte litt strøm der lakene er, så for å få litt ordentlig dunking på det, så er det litt tungt. Så det at toppen ikke svikter på stangen, det er viktig. Da tar vi det med en gang, for du har vært inne på at du må ha noe som er relativt tungt. Hvilke dybder er det man fisker lake på? Alt fra, holdt jeg på å si ankeldybde, men si knedybde da, og ned til de djupeste punktene på sjøen. Ja. Omtrent, med mindre sitte på Mjøsa, der er det jo... 200 meter. Kan det være litt for høyt, ja, selv for det. Nei, men hvis man sier mellom to, eller knehøyde og 15 meter da, bare fra, ja, liksom... bruker du... hvor mye bly bruker du på 15 meter? Det kommer sikkert an på strøm og sånn, men... Ja. Hva vil du anbefale hvis du skal sitte og dunke da, nede på 10-15 meter? 10-15 meter, og det er halvbånd. Ja. Bånden er jo veldig varierende og veldig avgjørende på hvordan du dunker, og hva du burde velge å bruke.
Men på 15 meter så hadde jeg brukt det samme som jeg hadde brukt på si 3 meter. Ja, ikke sant? Det typ 40-50 gram. Ja. Ja, men da jo det, ikke sant? Ha bly som 40-50 gram, så kan du fiske fra 3 meter og ned til 15 meter. Og da omkretser du, eller da omfanner du jo utrolig mye. Ja, og det du kan. Og da må du ha et stykke som tåler den vekten. Og du kan gi for seg dunk med den på en halv meter også. Ja. For så vidt. Ikke noe for å ikke komplisere det, liksom. Men det som er det artigste med lakafiske, synes jeg, da, det er at det lakan er kanskje en av de mer, skal man si, tullete fiska vi har i Norge. Ok. Den... Er det fordi det en torsk i ferskvann? Nei. Ja. For det jo en torskefisk. Ja, det det. Ja. Men den jo... Det veldig varierende hva en laka kan finne på og bli hissig og gira på. Så det jo alltid fra folk som har klipset fra på et nøkkelknippe til lodder de bruker og står og dunker for å rasle med et knippe og ja. Ja, og vibe og, altså, ja. Mm. Vibe og heng med forskjellige sjølysende, blinkende ting. Og valg av agn, det kan de jo virkelig sette men fantasien i spil. Agn, for det er viktig. Agn er jo viktig, det, absolutt. Og her er det jo litt sånn kjern til kanskje en utfordring, da, for det i utgangspunktet så har du vel ikke lov til å gå og kjøpe deg en makrell? I utgangspunktet så har du ikke det. Det skal jo være... Stedfanget, som man kaller det. Agnfisk. Men ja. Jeg vil si så mye som at jeg skal ikke dømme noen for å bruke makrell på lakadunking. Nei. Og hvis du tenker ferskvannsfisk da, av arter som i hvert fall jeg har erfaring med har vært effektivt etter laka, ja. Så er det hork. Den vi ser på skjermen her. Ja. Abbor og laka. Det har vært effektive. Han er kannibal. Absolutt. Men litt lakan, det er jo også at det er, hvis jeg fisker i litt turbulente områder, og det er mye smålaka spesielt, og jeg ønsker å fiske med en litt stor fille for å selektere ut litt, ta de større, ja. Da er laka et veldig egnet agn, fordi den er veldig seig. Ja. Så da kan du gå på litt... Skinnet er helt jævlig. Ja, da kan du gå på et litt større agn, ja. Og småtassa klarer ikke å rive i filler og rive ut av kroken så lett. Men stedfanget fiskeagn, men kan man bruke kjøtt? Altså jeg vet jo på krepsing i gamle dager så forsvant jo nabokatta. Ja. Rett før 6. august, for da var det krepsing. De brukte jo katta. Er det sånn at man kan bruke pølser eller kjøtt eller kylling for eksempel? Det er... Jeg har fått laka på pølsen. Ja. Det har jeg gjort. Så... Men er det lov? Er vi da innenfor reglementet igjen, eller er det ikke en stedfanget pølse? Nei, det er jo ikke en fisk, så det... Da er det lov? Det må jo nesten være det. Altså, ei stikke som på en måte klarer å løfte 40-50 gram, det er det vi snakker om. Ja, og det er jo greit at den har... At det er litt lengde på den, så at du har litt å kjøre fisken på, ja. Og skal du råke på noen større fisk. Ikke sant? De kan fighte, ikke verdens beste fighter, men de kan fighte. Ja. Så er det jo ja. du trenger ikke å tenke at du skal fiske følsomt eller noe sånt, fordi når lakan kommer bort og faktisk velger å ta agnet, så da bare du bare kjenner enten så, ja. Eller så er det bare noe som henger igjen der og så løfter du etter ja, det er lakan her, ja, og så setter du til slaget. Det er statisk meite, ja. Og det er dunking. Ja. Det jeg husker litt fra gamle dager, da. Hvis jeg skal snakke litt om gamle dager igjen, og det er litt trist at man har kommet opp i den alderen at man kan snakke om gamle dager. Da husker jeg han, og da igjen så er den best for da. Da hadde vi et hørn i midten som vi satt og dunka, og så hadde vi statiske rundt. Mm. For da gikk de på de statiske, på vei inn da, på vei inn til dunkinga. Okay, ja. Så tok de liksom det som lå i stedet for å sette noen stenger der statisk, og så går du bort dit og dunker. Ja. Så setter du det i midten, og så har du stengene rundt. Mm. Ja. Ja. Var det et nytt tips? Nei da, det var ikke et nytt tips. Det var faen meg grimt tenkt. Altså dunkinga, den kan tiltrekke laket, absolutt. Det er vel det han skal gjøre, ja. I forhold til mødd eller lyd, er det ikke det da? Ja, få litt lyd der. Ja. Og det har jeg ofte opplevd at når jeg sitter i telt som her da, at jeg sitter og dunker, og så har jeg stangen ved siden av,
Og det den stangen ved siden av det alltid kommer fisk på. Ja. Det liksom, det kan være 80-20 i fordeling. Ikke sant? Så dunkingen, den kan lokke inn fisk, men det kan også være slik at det kan være lurt å ha en stang veldig nærme, det hører du dunker i hvert fall. Fordi at lakene kan feige ut fra det området, fra det agnet du står og dunker med, og så, men fortsatt er i området, og så finner de det agnet du har like ved, som ligger på bånd og suger i seg der. Så det er absolutt, ja, ha i hvert fall en stang nærme, men lakafiske handler jo, det kan være stor forskjell på her og 5 meter. Kato Bekkevold sa det vel på videoen sin at det er som å gjøre noe stygt med en veldig tysk dame, veldig røslig dame. Fra Tyskland, var det ikke det var? Kan hende at det var det også. Ja, jeg tror det faktisk. Gjelder å finne rektig hullet. Ja, det var det. Og hun var fra Tyskland. Så prøv å, er du ute etter meiting og du har muligheten til å ha kontroll på stenga, ikke ha for langt unna stenga, lakene svelger fort, ja. Men prøv å ha litt spredning til det, og ikke bare fokusere deg inn på et område, hvertfall hvis du skal meite sammen med dunking da. Men når du snakker om at den svelger fort, dette med bruk av sirkelkrok, ja. Det husker jeg, for jeg har jo sittet og fisket litt laka fra land og meita, og da snakket vi alltid om å bruke sirkelkrok i forhold til penere kroking. Men er det, hvis du allikevel venter for lenge, da har han svørt den, da har ikke kroken noe å si. Jo, sirkelen, altså sirkelen kan jo selvfølgelig finne tak i svelget, det kan gjøre. Ja. Men det jeg ofte opplever med sirkelen, det er at lakeren han kanskje svelget angfisken litt sånn halvveis nedi. Ja. Og så, du skal jo ikke sette tilslag på sirkelen, du skal jo bare stramme opp, ikke sant? Ja, nå kommer det folk som bråker nå og ødelegger for oss. Får du ikke gitt å bråke så fælt, jeg? Jeg er midt inne i lakafisket her. Ja. Går dere komme inn? Nei. Vent da. Nei. Ja, vi ble jo litt forstyrret her av to ivrige fan. Ja, ikke sant? De ville gjerne prate litt med oss da. Og sånn er det. Når vi er liksom litt der oppe, så treffer man jo folk overalt. Men vi var inne på sirkelkrok og laka. Det var vi. Ja. Og litt det som er min erfaring på sirkelkrok, det er at som sagt, du skal jo ikke sette tilslag på sirkelkrok. Du kan gjøre deg sånn treigt løft. Ja. Lakan holder igjen i agnet, den ligger kanskje litt sånn halvveis inne i svelget. Ja, ja. Og så kjenner du vekta på fisken, og så begynner du å kjøre fisken, du tror du har fast fisk. Ja. Og så sier lakan, åk! Ikke sant? Og så kommer den bort. Og det som skjer da, når du har så det spennende på stanga, og lakan sier, åk! Da får ikke en sirkelkroken tid til å snu seg inn i munnvika. Nei. Så da bare kommer den rett ut. Hva sa lakan, sa du? Åk! sier det. Kødder du, eller? Nei. Jeg har hørt abborre. Nei, er det brasmen som smatter? Den smatter. Ja, oppi blæsjen og sånt. Sånn. Det er karusen, det. Og lakan sier? Nei, karusen som smatter sånn oppi. Ja, er det det? Ja. Hva var det lakan sa? Nei, jeg husker ikke. Nei, men en helt vanlig meitkrok er det vi snakker om. Det du kan gjøre da, Sondre, det er å ta fram et tackle. Ja. Så ser vi faktisk hvordan dette skal se ut. Er det glidetackle, eller? Nei, det er jo ikke det. Jo. Det er jo et superenkelt glidetackle, det er det. Ja, det er jo det. Men, altså, tackle det er jo bare, altså, her sånn så trenger jeg, her snakker vi ikke om de samme vekta, her er det jo bare et eller annet til å få det til å ligge her på bånd. Ja. Og nå er vi jo på statisk meite, ikke på dunking. På dunking så kjører du bare vanlig krok, fordi der har du kontakt. Ja, men har du paternoster-tackle da, eller? Der kan du kjøre paternoster, eller så kan du bruke, det finnes jo egne dunkemormyskar. Ja, ikke sant? Til laka. Som du kan sitte og dunke med, eller så kan du bruke vibes og annen by. Tar den når du holder det rolig, litt over, eller bør den ligge ned på bånd, eller? Det den kan ta overalt. Ja. Du kan ha lake som løfter seg 2 meter opp etter en vibe. Men normalt sett så er det, du sitter og dunker litt, og så tar du litt av pause. Ja. Og fisker jeg med mormyrska, så løfter jeg kanskje litt over bånd. Ja. Altså de store dunkemormyrskene. Ja, for det er bare så folk ikke tenker at mormyrska er mormyrska. Det er ikke klassisk mormyrska.
Men hvis du bruker et dunketackle, så er det et, enten et paternoster eller et glidetackle. Ja. Og da bare lar jeg det ligge, på, ligge rolig på bånd. Når jeg i korte pauser i dunkinga. Og, ja, da lar du det bare ligge når du ikke dunker. Ja, noen ganger så skal du dunke veldig forsiktig, andre ganger så skal du dunke, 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 virke dunke. Hva er intervallene? Når du da setter deg ned i hølet, du er nybegynner, hva ville du gjort først? Dunke hardt? Har du hard bunn, dunk hardt. Ja. Har du litt mykere bånd, vær litt mer forsiktig. Ja. Er min erfaring. Mm. Ingen logikk i det, nei, men det er erfaringen. Ja. Men hvor lenge skal du dunke hardt da, og ikke kjenne fisk, før du nei, altså, på halvbunn bør på en måte gå over til å dunke forsiktig da? Nei, altså... Varier fiske, ferdig ja, med det. Varier fiske, ferdig med det. Dunk, begynne dunk, å telle dunk, to dunk, minutter, tre minutter. Og så tar du deg eller, pause. Ja. Det er liksom, på, som vi snakket om, det er på gefühlen og egen erfaring. Ja. Det er ting som er vanskelig å få ut i jord, det er bare ting du setter deg ned og... Det blir altså, på en måte et muskelminne. Følelser sånn, det er ikke så godt å på en måte få ut. For å skære oss er det ikke det, vet du. Nei, vi er, der er vi, vi er ikke gode på det området, for å si det sånn. Ja, nei, da er det tackle. Tackle til meite. Det er jo bare å ha et søkke som er tungt nok til at den holder bånd. Her sånn, så er det ikke så mye strøm at jeg trenger så lett søkke som mulig. For å få så lite motstand som mulig, for å få så god nappindikasjon som mulig. Det er jo også da glidende på et... Ja, der har du bare en svivel, ikke sant? Ja. Ja, og lina her, det er 0,35-0,40. Du kan bruke det du har på gjedde. Ja, det kan du gjøre. Og så bruker du gjeddefortom. Nei, det gjør du ikke på det her. Der kjører jeg bare fluorkarbon. Ja. Og fluorkarbon 0,40 typ holder i 0,35. Og grunnen til at man bruker fluorkarbon kontra mono er at man, altså fluorkarbon tåler mer. Ja, den tåler litt mer. Men den er dyrere, og derfor er det bedre å fylle snella med mono. Ja. Og så kjøper man en 30 meter spole med fluorkarbon. Og selv om gjedde i lakan ikke har noe særlig med tenner, så er det litt sånn ru og rillete som kan skade monoen lettere enn det den gjør med, altså nylon lettere enn det den gjør med fluorkarbon. Det jeg legger merke til nå, Sondre, det er jo at du er karpefisker. Det er jeg også. For her har du knytt noen rare løkker. Fordi det vi var inne på i sted med erfaringen med sirkelkrok, at den bare, fordi at du kan ikke sette av det tilslaget med en gang og rett og slett få andre til å gå ut av kjeften og kroken til å gå inn i munnvika. Mm. Så det jeg gjør, jeg vet ikke om det er så lett å se det på kamera, men her sånn så har jeg bare en enkel krok, størrelse 2. Jeg har klemt ned mottaket for å lettere kunne sette bak i fisken, det gjør jeg på alt av meiteutstyr jeg bruker. Om jeg så kjører gjedde eller laka, og så har jeg laget det vi kaller for en hair rig. Ja, altså en hårete rig. En hårete rig, ja. Det er rett og slett at før jeg knyter på den kroken, hvor jeg bruker det vi kaller for en knotless knot, søk nå på YouTube, så knyter jeg meg stor løkke. Så det jeg gjør her, det er at jeg bruker en, noe vi kaller for en boiling nål. Ja. Hvor jeg da trer angfisken inn i boilenåla, og så trer jeg løkka inn i angfisken, trer jeg løkka rundt angfisken, og så låser jeg angfisken i løkka, slik at angfisken har en 2-3-4 cm å gå på ned til kroken. Mm. Når da den, hvis, altså, kommer en smålaka og står og sutter på den angfisken, og svømmer av går det med den, og jeg setter tilslag, og den ikke blir med opp, gjør ikke det meg nå. Nei. Men hvis kommer en større laka og svølger nett på dette her, så man svølger mye lenger for å kunne svelge i kroken. Så normalt sett da, så rekker jeg å komme frem til stangen og sette tilslaget. Og når jeg da setter tilslaget, selv om fillen ligger i svelget, så napper jeg den fillen, så den komprimerer seg, og så får jeg kroken til å kroke seg inn i munnvika, ettersom at det er en vanlig krok. Og for oss vanlige dødelige da, så kan vi bare sette angfisken rett på kroken, og ikke gjerne så innviklet, men... Ja, er det, her, rett, altså er det på matauk etter laka, da laka er en fantastisk matfisk. Er det ikke jævlig mye bein? Nei, nei, nei. Nei, det er ikke bein i det hele tatt. Det finnes ikke bein. Så det er klart det Sondre viser her med den løkka, og at man på en måte ikke fester fisken på kroken, er jo kun tenkt i forhold til catch and release. Mhm. Det... Og det er klart at vi skal tenke det, men
for denne vanlige familien da, så, så trenger man jo ikke å måtte lage denne løkkerne, eller ha boiler i nål, eller... Det sant. Nå kommer det enda mer fans. Ja, nå kommer det enda mer fans. Ja, Sondre, det masse fans som kommer ned og får besøke deg her. Ja, det blir... Folk ikke vant til å se trafikk med aggregat og telt og full pakke ut på sjøen her. Så. Det som en liten landsby dette her. Ja. Så når folk titter inn og de ser deg live TV og hele pakka og PC og alt mulig, så det jo litt... Ja, det ikke som det var før i hverdag. Har vi da gått gjennom det vi skal på lakafiske? Ja, så lakafiske, det er suverent enkelt, egentlig. Du trenger ikke gjøre mye ut av det for å lykkes, og, men du kan også ekspandere fisket med veldig mye fantasi. Sånn er det med alt. Det jeg husker nå, husker jeg faktisk hva slags tackle vi brukte. Ja. Vi kløpte kroka av høgpilkene. Aha. Og så knyttet vi jo bare sena i høgpilken, og så hadde vi knyttet vi tafs i samme luka. Ja, ja, det funker. Ja, det gjorde det. Enklere blir det jo nesten ikke. Eller det blir kanskje det. Ja, jeg bytte ut den høgpilken med søkken, så er det like langt. Så kan du bruke en liten svenskepilk, eller ja, det mye rart du kan bruke. Men, det som er veldig genialt med lakan, ja, det er jo... Ja, svenskepilk, da tenker du på det man bruker på havet. Ja, det er torskepilken, ja. Men det som er genialt med lakan, det er jo når den spiser. Det er jo en kveldsaktiv fisk, ja. Og folk flest de jobber jo til klokka 3-4-5 om kvelden, og da er det ikke så veldig mye annet isfiske som er lukrativt. Men da kan du ta deg en kveldstur ut etter lakan og få deg en kul opplevelse, en naturopplevelse. Uten tvil, altså sitte på isen sånn med et bål og sitte rundt det og varme seg og dunke litt. Og... Ja, når jeg studerte oppe i Koppang så hadde jeg med både fra Tyskland og Spania som var med en tur ut på lakefisk. Og det var jo helt surrealistisk, litt sånn sitte på isen i noen minusgrader og... dunke noe tjafs i bånd, og så biter det på det der alien-lignende dyr. Det er kanskje noe av det mest... Men hvem tror du ble mest overrasket? Hun tyske dama oppe sammen med Kato Bekkevold, eller de du hadde med deg på... Nei, jeg får vel tro det var Bekke sin. Og så er det jo en ting som er ekstremt viktig når man skal forflytte seg på is eller være ute på isen, det er sikkerhetsutstyret. Ja, og lakan er jo en fisk som veldig ofte fiskes på elver, ja. Og de kan jo være veldig varierende, så isbygger. Minimum isbygger. Heter det isbygger? Eller heter det noe mer? Jeg har kalt det isbygger, slik jeg kan huske i hvert fall. Ja. Og flytedress kan jo også være... Og en taugstump er også greit å ha med. Og bor mye høl, i hvert fall når du er på elvis. Bor der rundt for å vite hvordan den varierer når mens det går. Men hvis man skulle liksom... Nå skal vi, jeg tror vi skal gjeddefiske litt for oss selv, for der bør man ha 250 høl. Ja. Hvis vi tenker abbor, lakefiske, litt av de samme stengene, litt av det samme opplegget. Ja. Hvis du skal kjøpe deg et gjennomsnittlig isbor, altså, hvis du bare skulle gå og fiske småbår, så er jo 1,55, er det ikke det det heter da? Ja, 115. Ja, ikke sant? Og det går jo så fint og fort, ikke sant? Men hvilket gjennomsnittsdiameter bør man legge seg på hvis man skal kjøpe ett fiskebår? Nei, skal du etter litt større fisk da? Altså et bår som takler litt større fisk, så er det 160-155. Ja. Ja. Da har du lært det, og en veldig viktig ting når det gjelder isbår, for de er dritskarpe. Den der, de bladene nederst der, legg aldri fra deg isbåret. Ikke legg det på isen, bor det alltid ned i isen. Så ikke folk går på det, for det detter du, og detter med trynet opp i de bladene der, så... Ja, ja, absolutt. Da får du et minne for livet, for å si det sånn. Ja, Sondre, er det noe mer du kunne tenke deg å bidra med i forhold til lakefiske? Eller har vi nå på en måte... Altså, en pilkestang, 30-40 gram, 2-15 meter, dunke, statisk meite, ja. Har vært igjennom det meste på lakan da. Vi har det. Mm. Du som er en relativt god kokk, kunne du komme opp med noe ordentlig laka?
oppskrift? Altså, hvordan skal vi tilberede den? Da går du på et sted som heter Google. Ja, ja han har jeg hørt om. Ja. Ja, ja. Så skriver du inn lake, og så skriver du inn oppskrift, og så får du sikkert opp et sånt søkefelt som sier mente du laks oppskrift? Og så sier du nei, jeg mente ikke det. Jeg mente laka faktisk. Hvis du ikke finner noe da, så kan du kanskje skrive burbot og recipe da, som det engelske ordet for det, så kanskje du finner noe fint der. Burbot, når vi nå på litt fjasnivå, så jo det faktisk en farge som på utrolig mange jedderskjeider. Ja, det er sant. Og det tyder på en ting, det at jedda eter laka. Finner en god plass med mye smålaka, så ikke det dumt å vurdere å kanskje ta med seg noen jedestenger og prøve å klare. Veldig, veldig bra. Vi omspakte den lakan jeg har spist. Ja. Veldig hvitt kjøtt. Ja. Det eneste jeg har hørt om lakan og tilberedning, at du ikke skal salte den før du steiker den. Ja. Da blir den seig. Ikke sant. Og det jo, for det jo laka du vil ha, det jo ikke seig du vil spise. Det er jo laka. Godt han ikke blir torsk eller kveite, det ville jo blitt. Ja. Takk, Sondre! Yes. Stefan på jakt, ja. Ja. Jessheim. Jessheim!